Kalle Fredrik Hellevangsen Larsen, mine damer her. Nå skal vi over til kveldens gjest, en mann som har vært på talkshows over hele verden, som skriver musikk og spiller de fleste instrumenter, og har en stemme som smelter selv den hardeste smørklump. Mine damer her, the one and only Jarle Bernhoft! Hei! Hjertelig velkommen. Takker og bukker. Deilig å ha deg her. For nå bor du her. Ja, nå bor jeg her. Nå er du norsk. Vi trodde jo en stund at vi hadde mistet deg til utlandet, men du har flyttet hit igjen. Ja, jeg kom hjem med halen mellom beina og pengelens. Nei, det var ikke helt sånn. Men du livet dreamen litt i New York der en periode? Jo, litt grann, men du vet, jeg hadde så hjemlengsel. Jeg savnet den der med janteloven og... Du savnet janteloven? Ja, litt. Du ville hjem igjen til janteloven? Men altså, for å være litt seriøs på det, så er det noe med det norske likhetssamfunnet som jeg er veldig fan av, og janteloven som på en måte er to sider av samme mynt, da. Så... Men er ikke det derfor artister drar til utlandet, fordi at de endelig kan, altså... Slippe seg fri og være seg selv. Deilig å være Jarle Bernhoft i New York og kunne høre en band om bøy på gaten. 110%. Jo, det er sant, men jeg synes det er fint å være meg her også. Ja, det er jækla godt sagt. Takk. Men så du er ikke så fan av det der med å stikke seg frem? Jo, jeg er fan av å stikke seg frem, men ikke nødvendigvis at alle gjør det på samme tid. Sånn er det jo litt i Ameriken. Ja, det er jo det. Ja, men jeg synes det er fint at vi tre kan sitte her og bare liksom proklamere janteloven og si at man skal ikke stikke seg ut. Ikke alle på en gang, bare vi. Nei. At vi kan stikke oss ut litt igjen, det er bra. Altså, det viktigste er at de andre ikke synes de er bedre enn oss. Det er nettopp det. Du vil stikke deg ut så lenge ikke andre gjør det, men det er ryddig det. Jeg skriver ned. Du skal... altså, du har jo vært inne i Spellemannsuniverset før, men nå er det leding sammen med Ingebjørg Bartland. Ja, programleier. Programleier. Ja. Det er ikke noen spøk. Da jeg var fornøyd. Han kan nynorsk, sa deg. Og ja, kvota er levert. Men det blir bokmål og jeg tror det, altså. God stemning. Ja, det er noe med når Spellemannprisen kommer på bordet, så tenker jeg med en gang på nynorsk. Jeg vet ikke hvorfor det. Nei. Men jeg skal prøve å holde meg i skinnet. Har du vært på og spurt lenge om du kan få lov å lede Spellemannsprisen, eller var det de som kom til deg? Nei, de spurte. Jeg svarte. Det er sånn det skal være. Ja, sånn burde det være. Men du har jo... Headhunta, kan det. Oi. Til Spellemanns. I was headhunted til Spellemanns. Hodejaget, yes. Som det heter på norsk. But you var jo også nominated for Grammys. Ja, det er sant. Det er jo ganske tøft. Det synes jeg var stilig, jeg også. Ja, nå vant du ikke, vi skal ikke rippe opp i det, men du fikk jo i hvert fall se sendingen. Tar du med deg noe av Grammy-greiene inn i Spellemann? Nei, det skal jeg prøve. Altså, jeg mener, Los Angeles er jo litt sånn, hva skal man si, det er jo mye fake kroppsdeler til vanlig i Los Angeles, så når det er Grammy Week, så er det helt på styret, liksom. Det er som om silikonpuppene har gått på steroider, så skjønner du? Det er veldig sånn, rett i fjeset. Ja. Så det er en annen ting jeg liker. Jeg liker kropp. Jeg liker kropp. Som generelt? Eller? Ja, som generelt liker jeg. Jeg er veldig glad i kropp. Du har snakket mye, men du har nevnt i intervjuer før nakenhet og... Ja. Du snakker du gjør ett intervju. Et eneste intervju hvor du snakker om at du har vokst opp i en naturistfamilie, og så er det kjørt, liksom. Men det har du jo. Ja, det er sant. Jeg gjorde det ene intervjuet. Og her snakker vi om det igjen, gitt jeg. Ja, nei, vi trenger ikke. Er det noe vi ikke skal drippe opp i? Nei, jeg synes vi kan like gjerne rippe i vei. Rippe i vei. Men du har et veldig naturlig forhold til det med nakenhet og... Altså, jeg har jo sjelden opplevd noe negativt med nakenhet i det hele tatt, jeg da. Jeg er jo heldig sånn sett. Altså, det var en gang hvor jeg var på sånn naturist der i Danmark. Jeg var jeg var yngre enn det. Jeg var 6-7 år. Det er ikke bare å stå i iskjøpekø. Nei. Man får ikke lyst på is. Jeg fikk ikke lyst på is lenger da. Ja, for ikke du er 9, og du liksom er i høyde med... Ok. Men det var bra du liksom visualiserte det. Ja, men det er fint noe subtilitet her. Det er fint at vi begynner å pense inn litt grann på nakenhet. Ja. Fordi at
Kalle, som også en del av vårt program, han hevder at dere har en fortid sammen. Ja, vi vanka en del sammen i det ganske knallharde bademiljøet på bydel Sagene Torshov i gamle dager. Ja. Det har du, Kalle her. Kalle? Ja, nei, her oppe. Her. Ja. Du sitter der, ja. Ja. Hvorfor sitter du der nå? Nei, det er sjelden jeg får sett programmet, så jeg prøver liksom å få med meg mest mulig siden jeg er live. Ok. Hvordan synes du det flyter? Flyter bra så langt. Ja. Flyter bra så langt. Bra innhold? Nei. Det er jo sjelden. Hva spiser du? Popcorn. Ok, men du, grunnen til at vi spør, du hevder det at dere har vanket i samme bademiljø. Du og Jarle her. Ja, da har han nok misforstått litt, Bård. Jeg kjenner jo Jarle aller best fra tiden vi jobbet på samme bademiljø, baderomsbutikken. Kan vi håpe det bildet av det, producer? Nei, ja. Så sånn vi kjenner hverandre best, men vi har jo badet ganske mye i samme miljø, så jeg har truffet han et par ganger der også. Ja, og det har du sagt at du har på film, eller på tape, som det heter. Er du begynt å bade igjen nå 4 år etter siste gang? Ja, bare fordi det ikke har vært et kaldt badeinnslag på TV de siste 4 årene, Bård, så betyr ikke det at jeg har sluttet å bade av den grunnen. Jeg har badet i alle årene, filmer og redigerer det, så det er dere som nekter å sende det. Ja. Vi har ikke sagt nei. Men nå var Bernhoft med, så det var litt mer aktuelt. Ja, da fikk plutselig Ylvis-lyden en annen pip. Slutt å mase, la oss heller se på Kalle og Jarle bader.